Hei, i den videoen her så skal jeg vise hvordan vi kan bruke rytmesekvenseren i GarageBand. I GarageBand så kan man velge mellom live loops og spor. Jeg velger live loops i den videoen her, og et nytt rutenett. Da kan jeg trykke på plusstegnet her, instrumenter, bla bortover, finn rytmesekvenseren. Da kommer det opp et rutenett her. Her bassrommet vårt. Her skarptrommet vårt, og da kan jeg klikke på der jeg vil ha rytmen. Jeg kan også endre instrumentene her. Trykke på det. Den er litt lyda. Du kan også endre trommesett, da trykker jeg ned det her. Da kommer det opp kjempemange trommesett, og her har vi tre forskjellige kategorier, akustisk, elektronisk og perkusjon. Da kommer det nye lyder. Hvis jeg trykker her, så kommer det opp mange forhåndsinnstilte trommerytmer. Hvis jeg trykker her, den terningen, da lager den et tilfeldig mønster. Så har vi den i-en her. Den her bestemmer med lengden. Og nå står det at den her er 64 trinn. Da ser vi at det er fire sånne blokker oppi her nå. Så den her varer i fire takter. Men for eksempel hvis jeg velger 16, da, så blir det bare én takt. Her, trinnlengde, det er hvor mange sånne bokser et slag er delt inn i. Her er ett slag, og denne er delt inn i fire, altså 16-delsnoter. Jeg kan for eksempel dele den i 8-delsnoter. Da blir det sånn. Eller triola, da blir den delt inn i tre per slag. Men jeg lar det stå på 16 deler. Så har vi den her, avspillingsmodus. Nå står den på fram fra før, det vil si at den spiller av loopen vanlig. Jeg kan også få den til å spille av baklengs. Pingpong. Da starter den vanlig vei først, så når den kommer til enden av loopen, så snur den og spiller tilbake. Og tilfeldig. Stiller den til frem igjen. Så har vi den her, sving. Det er om man vil ha sving på tonen eller ikke, hvis man skal lage en shuffle-låt eller svinglåt. Kan stille den tilbake også. Men hvis jeg vil lage min egen trommerytme nå, så kan jeg jo selvfølgelig trykke bort alle, men det tar jo litt lang tid. Jeg kan trykke på her. Så velger jeg her, nytt mønster. Så bare lager jeg en enkel rytme nå. På anslag her. Da ser dere at det kommer opp sånne streker på tonene våre. Da kan jeg dra i den streken, og da blir anslaget svakere. Da kan vi lytte bassrommet.
Da hører vi at den første tonen I bassrommet, den blir mye svakere enn de to neste. Så har vi denne, gjenta toner. Da kan jeg trykke på en av tonene. Da ser dere at det har vært en delt inn I tre, så da spiller den inn to toner tre ganger raskt etter hverandre. To ganger. Så det kan man stille inn sånn som man vil da. Nå stilte jeg det tilbake, sånn at den ikke gjentar tonen. Sjanse. Da kan jeg trykke på en av tonene. Og da endrer det sannsynligheten for at den tonen spilles. Så da, noen ganger når den loopen her kjøres da, så kan det hende at den tonen her ikke blir med. Da ble det ikke med den siste runden her. Så jeg trykker en gang til. Så blir sannsynligheten enda mindre for at den tonen blir med. Så har vi den her. Start, slutt på loop. Da kan man endre hvor loopen starter her. Eller hvor den slutter her. Så det drar her nå. Så vil den basstrommerytmen her, den vil forskyve seg. Så derimot gjør det på alle her nå. Det her hvis at jeg har bare en takt da, som jeg har nå. Da vil jeg få en annen taktart. Når jeg fornøyd med trommerytmen min, og har lyst til å spille den inn, så kan jeg trykke på her. Men da må jeg tenke over hvor mange takter har loopen min. Min loop nå har jo bare én takt. Så da kunne jeg egentlig ha stilt inn på én takt her hvis jeg ville. Hvis jeg har en lengre loop, kan jeg vise det også. For eksempel den her da, som har fire takter. Da lurt at jeg stiller inn den på fire her, før jeg spiller inn. Og man kan jo også endre tempoet. Da trykker man her, tempo. Da kan man justere på tallet her. Og så har man taktsignaturer, det kan man justere på. Da vil man jo få helt annen type rytmer. Når jeg klart å spille inn, trykker jeg på record-knappen. Da kan jeg gå tilbake til rutenettet. Og da ligger loopen min her. Jeg legger til masse andre forskjellige looper og spiller sammen med trommene mine. Det var det for denne videoen her.